Småskader eller riper i belegget repareres med en polyetylenstift. Har du større og dypere kutt, er det mer hensiktsmessig å få reparert skaden hos et skiverksted. Swix anbefaler at du bruker vernemaske og har god ventilasjon. Tenn på polystiften og la det dryppe polyetylen ned i det skadede området. Fyll på med et godt dekkende lag i skadeområdet. La materialet avkjøles i ca. 5 minutter. Fjern overskytende polyetylen med en panserfil. Ta et forsiktig drag med en skarp stålsikling over skadeområdet, slik at det blir jevnt med belegget. Legg et slipepapir med Corning 100 rundt filen og dra over i det reparerte området. Dra deretter over med en ekstra fin fibertex. Børst med en stålbørste. Til slutt smører du skien med LF6.